Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvind, og i dag så skal vi spille Build Battle noen gang inne på Hypixel. Og herregud, det er lenge siden jeg har spilt Build Battle. Som dere sikkert har merket, så har jeg fått meg et popfilter. Da slipper dere at den der stygge P-ene og de stygge B-ene og sånn. Den blir da litt mer roligere og ikke så veldig vond å høre på. Men yes, nok av det vet du, jeg skal skrive jukepose her. Og temaet vårt ble Doghouse. Så det jeg da skal gjøre nå, det er at jeg skal finne fram skal finne litt spruce woods her, så finne litt stairs, litt slabs. Kanskje ikke trenger bruk for det, men ja, vi får se. Så, Doghouse trengte altså stort. Vi lager det litt en større her nå. Jeg har egentlig litt sånn, et lite bilde i hodet på hvordan det egentlig skal være. Delvis, egentlig. Ikke 100%, men ganske greit. Skal vi se nå, hvis vi gjør sånn, og så 1, 2, 3. Skal vi se nå. 4. Og så lager vi det samme her igjen. Så kjører nå sånn der, så er det veldig viktig at vi får det symmetrisk, eller at vi liksom lager det samme om igjen. Det har vært fantastisk. Der, der. Sånn. Og så over sånn her. Fin inngang, fin inngang. Og det vi skal gjøre da, tenker jeg meg nå. Vi skal da, hvordan ser det hundhusen ut da? Jeg vet ikke hvordan hundhusen ser ut i gang, jeg. Men, ja, vi tar bare sånne workplanks her. Vi setter dem en innover, sånn. Der. Og så må vi ha det. Blir det her litt for svært, eller? Ja, det blir sikkert det, vet du. Det blir sikkert for svært også. Så vi klarer ikke å fullføre det, liksom. 2, 3, 4. Vi må, nei, det blir ikke sånn, vet du. Det blir, skal vi gjøre noe, ja. Jeg tror ikke vi kan ha to, eller skjønner du. Vi må ha sånn, og så må vi ha sånn der, så må vi gjøre det, så må vi gjøre det. Sånn der. Der, men det her blir jo ikke bra, vet du. Vi må ha 1, 2, 3, 4, 5, ok. Eller telt av 5 nå, kanskje. Sånn. Der. Og så er vi sånn her. Perfekto. Ah, original. Det har jo egentlig ingen annen som bruker hvordan den tunnen ser ut, da. Det er det som er problemet. Men vi skal ta fram en glass, for at det er 2, ja, 3 og 2 minutter igjen, ser jeg. Sånn der. Og så må vi egentlig bare begynne å stekke meg opp her. For herregud, nå må vi skytte oss, nå må vi skytte oss. Å herregud. Vi skulle ha hatt egentlig, vet du, det kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Vi kan gjøre sånn her, sånn kan vi gjøre faktisk. Sånn. Det blir jo ikke her akkurat noe sånn skikkelig sånn. Wow, oh my god, this is so fab. Fabulous. Det blir ikke noe sånn da, men det blir i alle fall mye bedre enn dere andre tøver vi lager. Det ser jo en smule bedre ut, kanskje. Sånn. Tenker jeg egentlig at vi tar en log her ut nå, så det ikke blir samme fargen hele tiden. Går vi på baksiden også. Der. Vi skjønner at det er 40 sekunder igjen, sånn 30 sekunder. Oh my god, det er stressende. Det er stressende. Og der. Nei, shit, den skal igjen ut. Shit. Ok, vi har nok til det. Jeg har tid til det nå da. Vi har nok til det. Vi har tid til det. Vi har tid til det. Sånn. Der. Ok. Et litt uferdig, flott og fantastisk hundehus. Vær så god. Nå kan alle hunder i hele verden komme og bo her. Fantastisk i hundehuset mitt. Dette var så langt fra fantastisk som overhovedet mulig. Men vi får ikke til noe bedre nå dessverre. Vi får ikke til noe bedre. 5 sekunder. Jeg har ikke tid til noe mer, vet du. Så det blir i hvert fall det, sånn her hundehuset vårt ser ut. Det var ikke det aller beste. Men, det er bedre enn ingenting i alle fall. Vi får se nå, hva det er for noe. Åh, det er bare en boks han laget, og så en liten sånn. Åh, så liten hund her. Det var veldig svær i forhold til hundhuset. Det var veldig svær. What? Det var veldig svær også. Og se her da. Det er ikke blitt så veldig mye tid det her. Men, åh nei! Det er en hund, vet du. Det er jo selvfølgelig en hund når det blir tema. For det er jo en ulv når du ikke er tema. Åh, det glemte vi. Og så har vi dem her, vet du, skal skje da. De er ganske lite dem her da. Det er ganske lite å bygge på 5 minutter. Men det er noe, herregud, det er jo en greit da. Det er jo et hundhus, for så vidt. Tror jeg. Ja, vet ikke. Her vet du, skje. Folk er jo faktisk ganske dyktige også. Dette ser jo litt mer ut som sånn kattebur da. Litt mer sånn kattebur. Jeg har ikke hatt katte hvis noen spør om det. Jeg har faktisk hund, ja. Men hvis jeg skulle ha bygd hundhuset som er der faktisk. Shit, for at hundeburet til hunden min, det er egentlig bare en boks på en måte egentlig.
Åh, her min, ja. Ok, for meg en. Ikke noe rødt. Der er episk. Det er bra. Ikke. Nei, det der er pup. Ja, bra. Det blir good. Nice. Kom igjen. Nei, du. Nei. Det er legendary. Legendary. Hva skjer, vet du? Her, vet du. Det her er faktisk ganske bra. Det er ganske bra. Fordi at det huset som er... Fordi det hundebordet som hunden mitt har, det er bare som en boks, egentlig, rett og slett. Bare med en liten åpning, på en måte, sånn hvis det begynner å regne og sånn. Og den her hadde til og med en port, da. Den her, det er en sånn ting sånn, ja, vi tar med hunden vårt, vi tar med hunden vårt, det er vi. Med diamanter, det her er en sånn rich kid house, liksom, det er en sånn skikkelig sånn rikinghus. Rikinghus. Og det var her som vant, ja, vi kom på tredje plass da. Ja, det var kult det, jeg synes ikke det her var så veldig fint hundehus, egentlig. Jeg synes ikke det her var så veldig fint i nus. Det gjør ikke jeg. Jeg synes ikke det var så veldig fint i nus, dessverre. Nei, men uansett, vi skal prøve kanskje å vinne igjen. Vi får ta en match til, siden vi har masse tid, altså. Vi har masse tid, så vi får prøve igjen. Alright, så da er vi tilbake, og temaet for gangen her var kaktus. Så da skal vi se, vet du, da skal vi bringe fram en kaktus. Så vet du, det her faktisk kan bli ganske enkelt. Det kan bli ganske enkelt, skal vi skjønne. Søk på kaktus her sånn. Så gjør vi sånn, og så gjør vi sånn her. Ferdig! Nei, det skal være utgangspunktet. Det skal ikke være her som er kaktusen. Men det vi skal gjøre, vet du, vi skal la kaktusen vår litt sånn annerledes. Vi skal bruke lime, og så skal vi bruke green. Men, skal vi skjønne, hva er det som er nærmest den fargen der? Og det tror jeg faktisk er lime, faktisk. Så det vi skal gjøre da, vi skal faktisk lage oss en søyle opp. Skal vi skjønne, vi må gjøre det litt mer i midten, tenker jeg meg. Litt mer her, tenker jeg. Ja, det blir her, kanskje. Nei, det blir ikke det. Vi må ha det perfekt, altså. Det skal være ganske bra. Det blir her, tror jeg det blir. Sånn. Og så tenkte jeg at vi egentlig skulle bare ha den litt lenger ut, sånn. Og så ut litt lenger ned her, sånn. Der. Og det her da blir prototypen. Ok. Så yes, det skal bli sånn her. Ok. Og det vi må gjøre da, det er da må vi fjerne alt det som vi laget igjen. Og nå begynner vi å drygge ut tida vår, for nå har vi snart, nei, ikke så veldig mye. Men det vi har øvd, vi lager da en liten runding her. Det er ikke så veldig nøyaktig på hvordan egentlig rundingen skal være og sånn, altså. Det er ikke så veldig nøyaktig. Vi bare lager en runding her. Vi bare stekker oss opp, rett og slett. Sånn, og så tenker jeg den ene tingen skal gå opp her, sånn. Det er ikke altså svær heller. Skjønner nå. Vi skal prøve på en måte å få en runding av dette her, men... En runding er egentlig bare å drite litt i nå, med andre ord. Sånn, der. Og så må vi ha ikke alt for... For nå bygger jeg bare egentlig ganske tilfeldig. Nå bare plasser jeg bloks i villens sky, ass. Det gjør jeg. Jeg har ikke noe sånn behov for å ha det sånn cheesy, peasy, cheesy, kult. Sånn andre, skikkelig sånn detaljert og hele pakka der. For hvis jeg hadde gjort det detaljert, så hadde jeg tenkt egentlig kanskje ha det... Kanskje ha huset litt mer rundt, eller kaktusen, ikke hus, det er ikke hus. Litt mer rundere, for det her er ikke så veldig rundt, vet jeg. Ser ganske rett, altså da. Det ser ganske rett ut, og nå har vi 2 minutter igjen. 2 minutes remaining, og da tenker vi å avrunde kaktusen oppå toppen her. Der, tenker jeg meg. Så da blir det en ganske grei kaktus, tenker jeg meg. Men vi må også glemme, vi har nesten glemt å fylle litt denne... prikka på kaktusen, for den er jo ikke bare helt grønn, vet du. Den har jo litt prikka. Jeg har ikke laget den her. Nei, jeg har ikke laget den. Jeg har ikke det. Det er bare tullet. Det her er ikke laget. Den her var dritstygg. Den var kjempestygg, man. Den var ikke overhovedet fin i gang. Det ser ikke ut som en kaktus. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 og 9 og sånn. Jeg har ikke laget kaktusen her. Jeg tulla. Jeg har ikke laget den. 5, 4, 3, 2, 1. Der vet du. Jeg har ikke laget kaktusen her. Den er ikke min. Nei, den er ikke min. Den her er genial, vet du. Den her er faktisk ganske episk. Det var ganske lett å lage da, ser jeg. Men den her var episk, det var... Skje! Nei, det her, jeg har ikke laget den. Nei, grønne. Der da. Nei, du må ha episka. Du er episk. Det vet du. Flott, de sier at det er en kaktus, det er bra. Og den her, vet du, den her var jo egentlig ganske kreativ. Men, nei, ikke med livers da. Altså, jeg kan ikke stikke meg på livers.
Nei, den var ok egentlig. Jeg likte at den brukte litt kreativitet. Og den her, superpup. Du skal lage en kaktus, du skal ikke sette ut kaktus. Det skal ikke gjøre. Men han har godt forsøkt, da. Herregud, det var et godt forsøk. Ja, nettopp. Tenkte egentlig at det var her som kommer til å skje ganske masse. Tenkte egentlig bare å lage en sånn der da, for det her er jo en kaktus, for å si sånn. Bare kanskje sett et eller annet på den, sånn at det ser ut som at liksom den stikker litt lengre ut og sånn. For sånn her for eksempel. Ok, det her kan faktisk bli faktisk en sånn kaktuskmann, hvis jeg tenker meg om. Den er faktisk helt ok, helt ok. Jeg synes den var egentlig ganske greit. Den var helt ok. Og ja, se her da. Jeg likte at de var med livs. Livs, det er noe som jeg ofte ikke ser. Men livs, og så har de sånne ting her. Ja, good. Good, good, good. Men det var ikke akkurat det de skulle ha da. De skulle også la en kaktus, ikke tilbehøret rundt. Men for at de har med tilbehøret rundt, så får de et good fra meg. Og den her da? Nei. Poop. Nei. Det går ikke. Ikke mine forventninger. Og så har vi han her igjen, vet du. Han som... Men folk bruker jo hodet. Det faktisk kunne vært ganske lurt, det. Folk bruker jo hodet. Faktisk. OK på den. Helt OK. Den er helt OK. Så den her igjen. Nei, beklager. Beklager. Det er ikke bra nok. Ikke for mine forventninger. Beklager. Nei, nei, nei. Og den her ble ganske simpel. Ble veldig simpel også. Bare passet noen blokker, egentlig. Det ser ikke ut som så veldig mye kaktus heller. Så du får en pup av meg. Ikke superpup, men du får en pup av meg. Den var ikke... Nå, det var ikke rett. Det var... Vi som vant! Hæ? Hæ? Vant vi med en stygge kaktus? Nei! Nei! GG! What? Vant vi med kaktusen der? Å, herregud, hva får du ikke helt på å rate det på? Nei, men vet du, jeg må si tusen hjertelig takk for dere så på videoen her. Dere vil ikke få en tommel opp nå på igjen, det har vært superkult om dere kunne gjort. Dere får kommentere, dere får abonner, og så snakkes vi i morgen med en ny video. Det blir kanskje noe Bedwars eller Skywars eller sånn, sammen med to andre ganske kule YouTuberer. Så... Jeg er ikke helt sikker, for vi har enda ikke fått rekordet det, men vi får se hvordan det blir, så kommer vi i alle fall videoen i morgen, det er viktigste. Så takk skal du ha, ha det bra.